God kveld. I dag skal jeg kjøre dosering. Da det kjølig viktig å passe på å holde blikket høyt, slipp bremsene tidlig og få med hofta inn I svingen. Nei. Det ikke sånn du skal kjøre dosering. Du skal løfte blikket! Kom deg, bremsen! Og blokk! Det er ikke noe gøy. Hva faen for gøy skal jeg si da?